Var den eldre Edda som redde agakultur? Det var den som gjorde Norge kul. For var det ikke noe, etter var det ikke noe. Edda da, takk til deg at du forteller meg hvordan det var. Vikingtida er over, det er tid av de som sover. Kongetider er over, i dag er det tider av de som lider. Av jævla gule sider, tider av mennesker som ikke klarer seg selv. Og vikinger svømmer gjennom livet som om det skulle ha vært et kaldt norsk elv. Jeg er ikke vikingmann, men jeg vet hvem de var. Men tiden drar og tar de fleste som er ikke klar. Jeg er ikke vikingmann, men jeg vet hvem de var. Men tiden drar og tar de fleste som er ikke klar. Jeg er ikke vikingmann, men jeg vet hvem de var. Men tiden drar og tar de fleste som er ikke klare, min venn.